Ja, da skal vi da kjøre oss videre. Den er på vei hjem da. Nå har vi da Halling IT-senter, Flå IT-senter mener jeg, og Hallingdal Konsult. Det har vi da ned her, det som dere ser i bakgrunnen. Her er det noen som er på jobb. Jeg er nå bare ute og raser, og her er det godt og varmt. Det er ikke så godt å se helt, kanskje. Jeg har sett seg på et kjent og ekstremt øye på å se. Jeg har gått kjent på Flås, og vet om vel sånn noen grunn av jæren, men det er noe varmt. Så det kan jo hende at det kan bli noe svimet opp i vakthavelser, og ja. Og beveger vi oss da nedover mot da pumpestasjonen. Og her lukter det som vanlig og veldig godt. Her regner parfymen. Det har jeg for så vidt gjort det hele sommer, så jeg vet ikke, kan ikke huske at det har vært riktig så mye parfyme i lufta her tidligere år. Jeg har bodd her oppe i Dalom i noen år, så jeg har nå kjørt adskillige turer forbi denne stasjonen. Her, etter hva jeg har forstått, så kan det vel hende at her skal bygges den nye stasjonen også. Og da kan det vel hende vi blir kvitt noe av denne drittlukta. Ja, nå er vi da på vei ned mot elva, og i elva er det svært lite vann. Jeg har vel aldri sett at det er så lite vann her som akkurat nå. Og det har vel en sammenheng med at det har jo faktisk ikke regnet i hele sommer. Det vil si, det kom jo noen små korte skurer, og så var det litt grann opphold, og så var det litt grann kjølig en par ukers tid. Etter det, og før det, så har det da ligget på rundt også 25-30 grader, og det har det da gjort nå i, ja, det må nå vel fort nærme seg 2 måneder. Og det skal vel da etter sigende, uten at jeg har sjekket opp den informasjonen jeg fikk, så har dette noe nå har vært en værmerkedag som heter et eller annet som har med Sankt Svithun å gjøre, og det betyr at det ut i juli måned skal være like varmt som det er nå. Det er det vel noen som synes det er helt ålreit, og så er det noen som synes det ikke er noe ålreit i det hele tatt. De som skal ha ferie, de synes at det er greit med godt og varmt vær, men klart, sånn, de som driver med jordbruk og gjerne skulle hatt litt regn for å få ting til å vokse, da, de synes vel kanskje ikke dette er noe særlig. Og det er jo stor skogbrandfare, så jeg vil ikke, heller ikke alle som synes det er noe stilig for. Ja, faren for brann, skogbrann, er jo da høyst stedeværende. I dag kom det da melding fra brannvesenet, og det har kommet melding fra da teknisk sjef også, som da er også medlem av den frivillige brannstyrken, at
all åpen ild i inn- og utmark nå strengt forbudt. Det har ikke kommet noe fra noe eventuelle straffereaksjoner, men det kan vel tenke seg at det er typisk nytt norsk nivå på det, og da om rett av tilfellet er ganske forståelig, ja, så kan det være mange tusen kroner det, for å bli tatt for å bryte det, og så eventuelt ekstra straff da, for hvis det skulle gå gærent og det blir en gauran, så ja, jeg vil ikke engang tippe på antall nuller på den boten, men den kan nok fort dra seg til disse nullene i hvert fall, så kommer det an på det tall som står foran nullen, og så klart nullene også klart, men det blir jo ja, både erstatningskrav og det var ikke snakk om hvis det skulle gå med folk. Det ville være både tragisk for det første, og ganske kostbart. Jeg vet ikke hvor mye et liv står i dagens samfunn, men det spørs vel kanskje litt an på omstendigheten også, fordi vet ikke, bare å redde folk ut, men hvis det langt opp i skreven, så på hytta, så er det vel ingen garanti for at det blir mulig. Og så sier vi foreløpig takk.